Altså, jeg kommer ikke på date uten mulighet for å betale for meg. Og det står jo at han er lege, vi har jo ikke snakket om det. Men, ja. Ja, det faen. Han suger på meg, men han må putte ned. Ikke kom igjen, da. Altså, man vet seriøst aldri. Nei. Lol, fy faen. Nei, takk. Faen, altså. Vi var akkurat ferdig med podcasten nå, da. Men du må gå opp i mønster og siste seng, og det er jo klart. Du må passe på at, for du har jo tulipanen eller hva det er, så da bare tilpasser du deg litt i forhold til det. Altså, da må du finne ut i forhold til masker, maskeantallet. Det kan godt være large, men du må finne ut da hvor mange centimeter det utgjør for deg når du tar pinnstørrelse 2,5. Ja, og du må gjerne ha mer masker enn det du tror per 10 centimeter opp, for at du skal få sett hvordan det blir. Du må strikke litt mer, sånn at det i hvert fall blir en 6-7 centimeter oppover. Sånn at du får et inntrykk av hvordan det blir. Ja, men var det et godt råd fra Sissel og Kari da? Ja. Det var bra. Takk for i dag da, Sissel og Kari. Hei! Hei! Ja, takk skal du vaske litt? Takk for i dag. Nei, nå har vi akkurat avsluttet denne podcasten vår. Mener du det? Ja. Nei, for da kjører du opp på den ribba. Ja, så den tiende første... Men når skal vi spise den? Det var det. Jeg tenker at den får vi ta, og du kommer på torsdagen, og da det tar litt... Tilbake igjen, ja det er enig i det. Og da tenker jeg at... Men da skal du ta med deg biff også, du, nå, da. Ja. Biffen tenker jeg på... Biffen kan du jo tine, som å kjøpe flatteflatten etter poteter, det er jo veldig greit til, er det ikke det? Eller skal du ha... Ja, det er lettvint, det. Jo, men for potetene, det kan du bare... Ja, men så snakker du også om å ha, altså, servere med sånn... Kanskje lettere med potetsalat, og så akkurat det på kroppen. Ja, det jeg tenkte var at jeg skulle høre med Gelina, hvor hun lagde en svær bolle med sånn der... Pastasalat eller noe sånt, da. Det er veldig godt. For hun er veldig flink på noe sånt, da. Men jeg kan ta med likevel et par sånne kilosposer. Den kan jo også bare være med i vannbad, vet du. Den der, de der... Ja, det kan jo de der fløtekattene etter potetene. Ja, hva er det jeg tenkte på? Ja, de er jo veldig kjekke sånn at du kan ha dem i vannvann. Ja, bare putte, da kan du bare bruke den der oppvassvannkjelen, vet du. Ja, store. Og så koke vann oppi den, og så slenge oppi der, og så blir den varme. Og så griller jo hele biffen som en hel biff. Og så har kanskje noen maiskolber eller noe sånt nå, eller til den poteten, nei, til den biffen, eller hva tenker du oss her? Ja, eller på om vi skal ta med den der som ligger i skuffen, da, så kan vi heller kjøpe en sånn liten tupack, og så eventuelt dele de i 4,5. Yes, jeg tenker at vi kanskje avslutter der. Eller, og så kan vi legge ut oppskriften på internett. Hei, hei. Hei, hei. Hei. Du har ikke tenkt å si noe i dag? Hei. Unnskyld. Hei. Sorry. Oh, I was just wondering, are we doing the podcast or not? Podcast? Yeah? I don't do podcasts. You don't? Oh. No. Sorry. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonner på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra.